Velkommen til House Tour. Vi står utenfor huset til Broiler Mio i Mjøndalen og skal ta en House Tour hos han. Bli med. Hallo. Er det Mio? Det er sånn case du sa. Ja, hvor vil du starte? Ja, hvor skal vi starte? Nei, vet ikke, hva er det kjent på å se? Vi kan kjøre kjøkkenet først, kanskje. Se her, ja. Her kjøkkenet. Samme vask som deg, Venke. Ja, akkurat samme. Det er faktisk akkurat samme. Gulletaller og greier. Det er jo litt trekk da, for da må du pusse sånn hver dag. Så har kjøkkenet noe nylig, eller? Ja. Egentlig hele huset er liksom tatt og strekt opp nå, for jeg tenkte å flytte på meg etter hvert. Kan vi se kjøleskapet, eller? Ja, jeg skulle gjerne ha snakket om sånn MTV Cribs style, Jeg husker jeg så en house tour gang hvor du hadde en pistol der. Ja. Så mye ga du ikke å gjøre for oss. Nei. Det var ikke så viktig. Nei, jeg glemte det. Vi går videre inn i... Vi kan gå på do da. Vi kan gå på do og se... Plassen da. Her er stua i hvert fall. Stua, ja. Veldig svær TV. Hvor stor er den? 85 kanskje? Ja. Men du har jo skrytt ganske mye av terrassen din. Den er jo fin. Ja, den er det. Men det var jo litt, ja. Det var jo utsikt rett imot stadion. Plass som ikke er til noen ting. Oi, den stua di får du til å se stor ut på sosiale medier. Ja, det er helt umulig å være, det er jo sinnssykt varmt på sommer. Da. Den er lav, må være. Du må være DJ og A60 for å bo her. Ja. Mm. Og så et rom inne her. Ja, vi kommer ut her igjen, ja. Fy faen, du har labyrint hele huset. Har du ligg? Nei, jeg bytter litt på. Har du... Bytter litt på? Men har du vaskehjelp? Ja. Men du er jævlig dårlig, altså. Hver gang jeg har vært her, så må jeg ta over etterpå. Ja. Så gikk helt faen, liksom. Ja, sær. Først så begynte jeg å jobbe sånn 5 timer av gangen. Ja. Nå så er det ferdig på 2,5, da, ikke sant? Ja. Men her er faktisk ikke så verst å sitte. For det er sola. Nei, den sola går ned rett ut, der, på en måte. Ja. Ja, så gikk det. Er det ikke noe? Åh, det er noe. Men det her ble jævlig fint, da. Du har ikke gjort det selv? Nei. Jeg er ganske dårlig på flitslegging. Jeg ser større ut på kamera da. Ja, det er plass til 5 pers. Men har du ofte fester og sånne, eller? Nei, lite. Hvor lang tid brukte dere på å kjøre ut? Ja. Ja, jeg har jo elbil. Så jeg lagde 3 ganger på tur hit. Nei. 1 time og 42 minutter. Da var du dårlig i Oslo. Da var du første liten. Det her er helt sinnssykt. Ja, det er mye bra her. Det her er faktisk helt sykt. Herregud. Det er egentlig bare å prøve. Ja, du jobber jo på sirkus samtidig. Ja, det er mye sko her. Jeg synes at mye av det ikke er for alle da. Hva er det dyreste paret? De, tror jeg. For det er alt, alt handler om pris. Ja. Oscar Rostand der, ja. Ja, de var lissa med sko da, så er det jo ikke rart. Ja, de er spesielle, men de Louis-skoene her, de er det feteste du har, tror jeg. Det her er Magic Happens. Ja. Og synger her også. Ja, det er helt elendig. Jeg sitter bare med headset og jobber på det her. Jeg har sikkert Norges dårligste setup i forhold til mengden streams da. Billige høytalere. Hvor mange timer har du i uka her da? 5. 5 i uka? Ha! Nei, jeg jobber lite. Her er det rom. Oi! Det var gjesterom. Det var gjesterom, ja. Gjøben du leder, tror jeg. Har du vært gjennom hele huset nå? Jeg tror det. Ja, jeg så du holdt på litt her i går. Er det fordi at vi skal komme, eller? Nei. Eller holder du på hele tiden? Du skal få lov til å tro det, da. Jeg ville ikke at vi skulle gå hit. Jeg burde egentlig hatt sånn langbord og... Nei, jeg så lyst på meg at du hadde litt... Litt rester av hagemøbler. Så har jeg en leilighet over her, også. Det er en forlag som går der. Hæ? Åja, så det var 2. Ja, 2 eller 3. En der, og så en der. De betaler 18.000 sammen i måneden. Oi! Seriøst? Ja. Det er nesten gratis å bo her på grunn av de. Ja, fy faen, de har det. Det er jo det er bra å tok med det, da. Han trekker opp det. Ja, trekker opp som faen. Skjønner ikke at du ikke er fronette, men. Nei, men den er laget som en ville. Den er skrudd på siden som den er ledda, så når du treffer ting, så løfter han seg opp. Hvor herre er den der inne? Åh, fy! Nå ligger en spoiler. Det er så løsning. Det er så unnvendig, liksom. Ja, det er unnvendig. Bruker den, da? Man blir grå av det. Du blir ikke brun, liksom. Nei. Jeg har kanskje brukt det 15-20 ganger siden jeg kjøpte det for et par år siden. Men sånn strømregning og sånn, hva har det ligget på nå i vinter, liksom? Nei, nå i vinter vet jeg faktisk ikke hva det ble, men på det verste året mitt så brukte jeg 64 000 kilowattimer. Ok. Så du kan gange den verste prisen som var, da. Ganger 6. Herregud. Nei, det var ikke det, da. Men den tiden var det kanskje 2, da. Å, fy faen. Kunne du gitt den bort, eller? Ja, jeg har gitt den bort, men jeg har glemt å levere. Går det an å sitte på? Ja. Kan jeg prøve å sitte på den? Ja. Takk for at han kører vi. Jævlig fint hus. Fin utsikt egentlig til å være Mjøndalen, må jeg si. Ja, faktisk. Skal jeg være ærlig? Mindre enn Trond? Ja, helt ærlig. Sosiale medier lyver på det her også. Jeg må si det. Stua for eksempel var ganske mye mindre enn jeg trodde. Jeg følte at jeg bare gikk en sånn labyrint bare hele tiden og prøvde å lete meg frem. Mye ganger og litt sånn trange rom. TV-stua synes jeg var dritfin. Det var ganske mye bra plass. Som man sier selv da, den der stua med alt det glasset, det får du ikke gjort noe egentlig. Det var pynt. Jeg tenker, det er helvetesvært. Det er mye utareal. Veldig fin kåk. Jeg ville ha trekt den veldig høyt. Men vi er også på Mjøndalen.
slash Drammen. Vi kjørte langt, altså. Det er langt. Det er 50 minutter, eller? Jeg tenkte egentlig igjen 8,8, men vi er i Drammen. 8,3. Jeg blir inn på den. 8,3.